Kult, men I en travel hverdag som vi snakker om med mye å gjøre og sånn, hvordan klarer du å holde deg motivert? Hva motiverer deg, eller du bare naturlig? Det jo, vet du. Du blir jo motivert på en helt annen måte, fordi innspillene blir også helt annerledes enn før. Nå får du masse innspill, og du kan engasjere deg på mange flere arenaer og gjøre ting. Sånn som jeg har holdt på med en del miljøting på hotellene, så jeg merker hvor mange som kommer med innspill på den siden nå fra alle. Det gjør at jeg ser ting, leser ting og er med på ting som jeg ikke ante at eksisterte der, men jeg får innspillene. I går hadde kjæresten min funnet noe på en sånn grønn hotellgeir som Starwood gjorde i USA, som jeg synes var ganske spennende. Hun sendte det til meg, jeg sendte det videre, og så har vi en liten diskusjon på det. Og så holder jeg på med noe politisk greier som jeg synes er spennende, og så leser jeg blogg, og sånn, det sånn du får innspill. Så ser jeg at på TripAdvisor der skjer det, kanskje vi skal lage vår egen, og så prater jeg med Andreas, og så sender han noen korte meldinger til meg. Så jeg opplever at hverdagen min har aldri vært mer inspirerende. Jeg har aldri fått flere innspill. Jeg har aldri vært mer motivert selv. Og jeg har aldri syntes det har vært så spennende å gå på jobb. Ikke sant? Ja, men det kjempepositivt. Du leser alle kommentarene som kommer på bloggen dine sånn selv også? Følger du med på det? Eller? Jeg leser ofte flere ganger. Yes. Og det får jo og det noen som sier sånn. Altså, det var en nå. Hvem var det som var dritlei? For jeg hadde uttalt meg om Stullaberg Johansen var premieren i går. Ja. Han var så megasur. Han mente at jeg kunne ikke holde kjeft nå. Nå var liksom, han mente jeg var for begeistret og for positiv. Og var det sånn big deal å være homofil? Så tenkte jeg, det du ikke skjønner, som jeg kunne selvfølgelig skrive det, det sånn, men jeg har en søster jeg, som gikk ut og var lesbisk. Når hun var lesbisk, hun gikk ut og fortalte meg når hun var 18 år. Og det var faktisk en svær ting. Og det er 15-20 år siden, og hun brøt en barriere, og mange så litt rart på hverandre den gangen. Det fortsatt vanskelig for mange mennesker å si at jeg homse. Og derfor synes jeg det fantastisk at det som Stullaberg Johansen, som mange ser på som verdens største dame, mest populære liksom, singlemann. Womanizer. Ja, han homse, og han står og sier det. Jeg synes det fantastisk. Mm. Også fordi vi har ikke kommet lenger enn at i USA så er det et kjempeproblem og en svær debatt om at homofile mennesker skal få lov til å gifte seg, som er for meg den mest selvfølgelige ting i verden, men for mange mennesker er det ikke selvfølgelig i det hele tatt. Så jeg synes det, og derfor, og jeg tror også genuint på det der med å ha litt begeistring i hverdagen, ha energi til å si, faen det bra Stulla, kom igjen, lev det liv du har lyst til å leve. Og da tenkte jeg, i stedet for at jeg skal være sånn supersteriøs og si, jo jeg synes det var et godt innspill fra Stulla Berg Johansen, og det positivt at han forteller om det. Jeg ville kanskje ikke gjort det på premieren da. Ja vel, når skal du gjøre det da? Alene på gutterommet? Nei, så jeg synes det at han klinker det og sier liksom. Jeg tror det viktig at vi har noen sånne som forbilder for mange, som går foran, for det åpner døra for alle de som er i skapet og kommer ut av det skapet. Helt enig med deg. Så det veldig... Så entusiasme og energien, så da ser jeg, man må ikke sile at det. Jeg ser jo et par hotellselskaper som har i USA som holder på med sine egne sånne nettsider, hvor de får kunders kommentarer. De tar bare de positive kommentarene. Ja, og det, mitt syn, så ødelegger en hver form for troverdighet. Ja. Du må ha de som smekker til deg. Yes. Så på min blogg så får jeg noe sånn, bang! Jeg synes det verdens største smukk, og tenker jeg, flott! At noen synes det også. Ja, ja, ja. Og derfor er det sånn, det er godt at jeg noen på Facebook som har fanklubben min, og så er det godt at vi har noen som hatgruppa. Ja, ja. Det tenker vi veldig likt, tror jeg. Blogger da, leser du noen blogger selv? Jeg leser noe, jeg leser alt for lite, og det er hiver inn. Jeg leser, jeg har vært innom Donald Trump sin, synes jeg er bra. Ja. Branson synes jeg er fantastisk bra. Han har da, han takken som min, altså, mann er jo fantastiske, men der er veldig mye positivt, og det er... Og jeg tror det er veldig viktig å få den der balansen i regnskapet. Ja, hvis ikke så har du ikke troverdighet. Nei. Så jeg så nå på sjekket bare hotellene våre, og der ser jeg at det stemmer ganske bra tilbakemelding. For et gjennomsnitt tilbakemelding stemmer bra hva jeg selv har som oppfatning. Mm. Så jeg kommer med nye ting nå. Ja. Jeg skal vurdere å lage en egen Petter Hotel Advisor, som er mine favorites. Kul, og så, og så skal jeg lage mine favorites restauranter nå. Ja. For jeg tenkte på når jeg var i London nå, så var jeg på et par dritkule restauranter. Så tenkte jeg, skal jeg twitte dere sånn? At nå, neste gang jeg er i London, sjekk ut dette. Dette var kult. Selvfølgelig skal jeg. Ja, så var jeg på noe. Så, og litt der, for det sånn, jeg har jo hengt på ganske mange barrestauranter, så jeg føler meg kvalifisert med enden om det. Yeah. Og jeg er jo superglad i hotell og spa og sånt da. Så jeg er jo spent nå når vi åpner nytt hotell nå i Larvik, om bare noen få dager. Så jeg er jo spent på hva da, og der kommer vi til å være mer aktiv på dette, jeg er spent på hva reaksjonene blir, for det tror jeg, der tror jeg mange kommer til å liksom... Kommer sin mening. Ja, men det er jo herlig. Sånn helt sånn avslutningsvis,
jeg ser meg selv som en relativt ung gründer. Jeg begynte veldig tidlig med det jeg holder på med nå. Og så løper du som har så mye erfaring, hva slags tips vil du ha til folk som skal starte for seg selv for første gang? Gjerne litt unge mennesker. Hva slags råd og tips ville du hatt hvis du kunne komme med 2-3 vink til hvordan man burde takle og komme i ordentlig gang med ideene sine? Først vil jeg et tips til alle de som møter en gründer, eller møter en som holder på noe nytt, eller som ønsker noe annerledes. Prøv å si ja, stå på, gjør det, i stedet for å si nei, du får ikke til, nei, det går ikke. Jeg tenker sånn, tenk hvor mye vi har gått glipp av fordi noen fikk en til å gi opp. Yes. Tenk hvor mange som var rett før de hadde en fantastisk sak, ga opp fordi enten familien din eller vennen din sa, nei, det der har jeg hørt om før, det gikk helt til helvete, det går sikkert til helvete for deg også. Eller sånn, ja, men jeg har lyst til å jobbe med matematikk, ja. Nei, ikke gjør det, ja. Mora di var dårlig i matte også, det går sikkert ikke bra. Jeg liker at folk sier, ja, prøv på det, kom igjen. Veldig enig med deg. Så det er nok mange som hadde nesten lyspæreoppfinnelsen, og verden har nok gått glipp av mange ting, fordi vi har en tendens til å skyte noen ned, før vi egentlig alltid får sjansen. Mm. For det å være gründer, det er ikke lett. Du må ha masse energi, du må ha masse selvmotiverende ting, du må drive med selvsnakking og si at dette kommer til å gå bra, jeg må bare stoppe litt til, jeg står, ja, men du taper penger, det er akkurat nå, men der fremme ser jeg at det kommer til å gå bra. Yes. Du må ha det, og så tror jeg sånn, vær annerledes, jobb hardt, og min siste er, don't settle. Jobb alltid for å bli bedre. Det er litt sånn kaizen, det er litt bedre i dag enn i går, men fortsatt ikke så bra som i morgen. Har du sett Steve Jobs sin takketale på Stanford? Nei. Det er det han sier på slutten, don't settle, det er det som er hovedbudskapet hans. Akkurat. Og stay hungry, stay foolish, som han sier. Ja, men det er litt det. Ja. Det er litt det å tørre å være annerledes. Helt klart. On choice så dyrker vi annerledesheten på alle mulige måter. Så jeg liker det, så du skal både tenke annerledes, være annerledes, tørre å være annerledes. Minst. Og jeg gjerne være litt stolt av å være annerledes også. Og det er å skape noe, blant annet å skape et bra forhold til den jobben du har, de tingene du gjør, det begynner med å være stolt. Mm. Så jeg var selv stolt når jeg stod i butikken, når jeg stod i kiosk, så var jeg stolt av å stå i kiosken, og lærte da trikset, og du står i en kiosk, og jeg selgte da pølser og pomfri og alt mulig, hva er historien, eller trikset, hvorfor snakker man om pølser og penger? Det må du fortelle meg. Det er tredje gang du sier det i en intervju her nå, Thomas. Alle gode ting er tre. Det er når du står i kiosken, så må du lære en ting. Det er først, du står der, en spør om pølse med brød, full pakke. Hva gjør du da? Jo, ikke lever pølsa først ut av luka. Penga, pølsa. Det er viktig. Du må også som gründer lære en ting. Det er viktig at du får noen inntekter. Det må ikke bare gå pølser ut av vinduet, og at de stikker av med pølsa di. Og litt det er mange som går på en smell, fordi de undervurderer betydningen av, og altså løpende inntekter. Mm. Så du fortalte meg, som jeg spurte om i begynnelsen, før vi egentlig begynte å gjøre sånn, hvordan er det med penger? Så hadde du ganske billig at, jo Petter, jeg har så mye inntekter hver måned. Da tenkte jeg med en gang, så spurte jeg mange ansatte også, så tenkte jeg, Thomas kommer til å få det. Fordi inntektene står i forhold til utgiftene dine, og du kommer til å leve bra på det. Og kanskje, hvis du har, og er bedre enn gjennomsnittet av de som konkurrerer med deg, så blir du en kjempesuksess, og da kan det bli kjempebusiness for deg, og det kan bli et fantastisk selskap. Og da er det siste, alle gründere må ha den litt unorske jenten, de må tenke svært. Der, og jeg sa til meg, Petter, hvorfor gikk du opp og sa du skulle lage liksom Norges største og Skandinavias største selskap? Så jeg, men hva var nedsiden av? Det skulle bli nummer to, liksom. Ok, så ble jeg nest størst, fikk bare 100 hoteller, det var bra det også, liksom. Så, men det er litt unorsk, for mål skal være som fjell, høye og synlige. Og kommunisere gjerne målene dine. Og derfor er det mange som kommer til å si, og jeg orker bare ikke mer av Petter Stordalen og Choice og alt det greiene han driver med nå. Det eneste man har, det er at han engasjerte seg i Oslofjorden også, liksom. Ja vel da, hvis noen klarer å bevise at jeg tok feil i Oslofjorden. Jeg gjorde noe jeg trodde på. Og så kan jeg godt leve med at, nei, det var ikke noe forurensning der. Alt den dritten vi slappet var egentlig mye bedre enn vi trodde. Men tenk hvis ikke mennesker engasjerer seg. Tenk hvis ikke Fredrik Haug hadde begynt å grave opp de greiene på Hydro og de gifttønne for 25 år siden. Tenk hvis ikke du hadde noe som Zero. Tenk hvis ikke du hadde noe som Regnskogfondet. For det er de som drar verden videre. Ja. Det er ikke Statoil, Hydro og de store selskapene. Det er sånn som deg, Thomas, som gjør dette stedet et bedre sted å være. Og det er derfor jeg tror. Og derfor tror jeg at det du jobber med, det er fremtiden, og de kommer til å sette dagsorden for de som er enda eldre enn meg. De som har partert middagshøyten, og som ikke ser, det kommer som en tsunami over oss. Det gjør det. Jeg tror jeg avslutter deg.
Tusen takk. Kjempehyggelig. Yes. Takk skal du ha. Lykke til. Takk.